Jeg står her sammen med Jens Høylund, som grensekommissær her oppe, og som skiltet ved siden av Høylund viser, så går grensen mot Russland. Ja, bare noen meter bak oss faktisk. Fortell meg, hva din oppgave her, Høylund? Ja, min oppgave å overholde, eller å sørge for at overenskomsten med Russland om den norsk-russiske grense overholdes. Og det innbefatter vedlikehold av grensegate, av grensemerking, forebygging av hendelser på grensa i form av informasjon ut til publikum, og også når det har vært en hendelse på grensa, å løse den sammen med russiske myndigheter. For de fleste nordmenn, altså de som bor sør for Finnmark, så denne grensa ganske abstrakt. For det faktisk dette ditt daglige arbeid å bo så tett inn på Russland. Hvilke tanker gjør du da om dette naboskapet her i nord? Nei, det jo mange måter å se på en sånn grense på. Noen vil påstå at grensa til for å skille, men grensa jo også sånn at den forener. Og vi har en veldig god dialog med russiske myndigheter, og lokalbefolkningen her har et greit forhold til Russland, og forholder seg til det. Det et godt folk-til-folk-samarbeid som foregår i en normal situasjon. Nå det jo selvfølgelig veldig begrensninger på grunn av covid-19, men nei, den grensa abstrakt, men samtidig så den for så vidt enkel å forholde seg til på mange områder. Hvis vi skulle spole tilbake til tida før pandemien traff oss og stengte grensen på nytt, hvilke fysisk kontakt hadde du med russiske kollegaer? Nei, vi har ganske mye kontakt. Vi har på kommissærnivå så har vi 12-15 møter årlig. Og mine assistenter har ukentlig kontakt med sin counterpart på andre siden. Så samarbeidet veldig godt. Vi har god informasjonsutveksling, godt samarbeid, og sånn sett ikke noe problematisk med det. Og nå under pandemien, hvordan kontakten da? Kontakten egentlig ganske lik, men nå foregår jo alt på telefon. Det betyr jo at som for alle andre så blir jo den personlige relasjonen med Russland fraværende, og det jo synd på mange måter, men samarbeidet fungerer godt. Og så til slutt, din jobb jo å passe på den grensa. Hvilke typer grensekrenkninger eller diskusjoner eller mulige konflikter det du opplever i ditt arbeid? Nei, det som litt problematisk å forklare egentlig at grenselinja avtalt mellom Norge og Russland. Den godt beskrevet i et dokument som lite tilgjengelig for folk flest, fordi at det 1000 sider. Og det vanskelig å bære med seg når man på grensa. Så det vanskelig å formidle akkurat hvordan grensa Men heldigvis så har det nå i disse moderne tider blitt utviklet en del apper som viser grenselinja veldig tydelig, og den oppfordrer jo folk til å bruke, for at da man rimelig sikker på å være på rett side av grensa. Har du ofte grensekrenkinger? Ikke ofte. Det kanskje 10-12 hendelser i året som vi må ta med russiske myndigheter. Og det som regel greit å avklare, men man må være klar over at russiske myndigheter de følger med på hva som skjer på grensa, og de forventer at vi respekterer den som riksgrense, som det jo Men andre veien da, opplever du at det folk fra Russland som kommer? På russisk side så det jo et litt annet regime langs grensa enn hos oss. De har
et annet fokus enn oss, så har ikke området tilgjengelig for sivilt personell. For det, jeg står her sammen med deg som sivilperson, helt ved grensa. Det vil aldri kunne skje med russisk sivilperson på andre siden. Det skjer ikke på andre siden. Der er det strengt kontrollert område et stykke inn fra grenselinja. Du har akkurat sett en ny episode av The High North Tour 2021. En reportasjereise i Arktis og nordområdene. På jakt etter historier fra nord. Følg med, det kommer flere. Mitt navn er Arne O. Holm, sjefredaktør i highnorthnews.com.